Tenk deg da, etter Tabu med Abu og Snakkistan på Norges fremste TV-kanal, NRK Nett TV. Selvfølgelig følte jeg meg litt stor. Jeg er som, altså jeg er humor sitt svar på Nico og Vince. Den unge komikeren er godt i gang med forberedelsene til sitt nye humorshow, som skal settes opp i Pakistans hovedstad Islamabad. Jeg ser det for meg. Abu goes Islamabad in Islamabad. One night only. Hver dag en måned. Pakistanerne kan virkelig se fram til en helsprø aften. For Abu har en rekke nye karakterer planlagt. Ganske så feik, Uniki. Rutt! Du må sammen med deg hjemme, kan du ta det i ansiktet, jeg kan rute om. Rutt! Jeg har aldri vært inspirert av noen norske komikere i det hele tatt. Men jeg blir inspirert av internasjonale artister. Som Jon Stewart, Jerry Seinfeld, Malcolm X, Jeanne d'Arc, Diego Maradona, J.K. Rowling. De vanlige. Er det hår nye Martha, så vil hår jeg ha farta. Nei, jo! Er det som lån ikke er kjøy han på staket? Hva må drage jeg ikke bli akkeskjellå? Nei, nei, du minner seg ned at det var han på grense under vann. Nei, jo! Unnskyld meg, Abu, men alle disse karakterene her er jo altså, tatt fra norsk humorhistorie. Altså, det er jo de mest kjente karakterene vi har. Ok. Så du mener at det finnes en annen kar som har lysekofte på seg og drikker rødvin? Takk for seg.